Kanskje er det en drøm? Eller et minne av noe som enda ikke har skjedd? Jeg befinner meg utenfor fjordbyen. Utenfor de hermetisk lukkede blokkene. Utenfor luftslusene. Jeg har ikke oksdrakta på, men jeg bryr meg ikke. Jeg går ned hovedgata. Videre dit skogen har tatt kontroll over byen. Det er vår. Grønt. Plantene pumper oksygen. Hvert lite blad spyr ut millioner av lindens virus. Noe beveger seg. Noen som ser på meg. Og jeg skjønner det. Når han lukker øynene, finnes jeg ikke mer.